står jeg med Nesotra-spiller Jonas Hegestad Hesteturen. De har nettopp spilt kamp mot Sogndal og 1-0 her på campus til 3 poeng hjemme igjen. Hva kjennes det i dag? Nei, vi er selvfølgelig kjempefornøyd med 3 poeng her. Jeg tror, så vidt jeg vet, så har ikke Nesotra tatt poeng her tidligere, så det var en stor skalp for oss. Det ser veldig bra ut på tabellen, og nei, det er kjempefornøyd. Hva er tankene dine rundt kampen i dag? Nei, vi visste at det kom til å bli en tøff kamp med masse dueller og mye springing. Og egentlig at de som tok det fysiske, de som tok det seriøst, mest seriøst, de kom til å, kanskje til å stikke av med alle 3 poeng. Og vi følte at vi kunne matche Sogndal i dag og fikk heldigvis en scoring også, så da tok vi heldigvis alle 3. Da var jeg under, så takk skal du ha for å lykke til videre. Tusen takk.